Hjertelig velkommen til årets Arendalsuke. Og så utrolig godt å se at du har tatt deg tid til å komme hit til åpninga. Mitt navn er Robert Cornelius Nordli. Jeg er ordfører i Arendal, men jeg er også så utrolig heldig å være leder for rådet i Arendalsuka. Med meg fra rådet i Arendalsuka så har jeg ordfører i Kristiansand, Harald Furre. Jeg har fylkesordfører i Vest-Agder, Terje Damman. Så har jeg fylkesordfører i Aust-Agder, Gro Bråten. Så har jeg fra LO Agder, Agnes Norgård. Og så er jeg fra NHO i Agder, Siri Mathisen. Og så skulle Gøril Hannås fra UiA også vært til stede, men hun har ikke hatt anledning til å delta. Fra hovedprogramkomiteen så er jeg leder Øystein Djupedal. Helene Fladmark. Og Harald Stanghelle. Så vil jeg gi en ekstra takk til prosjektgruppa i Arendalsuka for å gjennomføre Arendalsuka. Jeg kaller de heltene våre. Det er alle de dere ser i oransje T-skjorte under arrangementet. Etter dette arrangementet her så blir det gratis kake og kaffe. Og da er det heltene som står der nede til høyre for dere, i oransje T-skjorte som serverer. Gi de en ekstra applaus. Arendalsuka er en møteplass der aktører innenfor politikk, samfunns- og næringsliv er med på å videreutvikle og gi vårt demokrati et innhold. En møteplass hvor debatt og meningsutveksling står i sentrum. Derfor er verdier som demokrati og ytringsfrihet viktige grunnpilarer for Arendalsuka. Arendalsuka er en viktig plass i det norske samfunnet og gir luft og næring til den demokratiske debatten. Arendalsuka er for meg og for deg. Arendalsuka er og skal være et gratis arrangement. Årets Arendalsuke ser ut til å bli veldig spennende, i tillegg til at det er lokal og regional valgkamp. Før jeg gikk på scenen så måtte jeg sjekke enda en gang, en siste gang, hvor mange arrangementer er det akkurat nå påmeldt til årets Arendalsuke. Tallet er 1259. Det er 204 stands, og det er mange, mange nye møteplasser og nye deltakere. Jeg vil gi en ekstra takk til at du deltar under Arendalsuka. Dere er representanter for mangfoldet av meninger i vårt demokratiske samfunn. Og vi ser til gode og respektfulle debatter og samtaler under uka. Som leder for Arendalsuka så håper jeg du som deltaker blir klokere når du har deltatt på et arrangement, et foredrag, et møte eller kanskje en samtale i pollen med en av deltakerne under uka. I den siste tida har det blant annet vært mange unge stemmer som har kommet frem og tatt ordet. Det syns vi er bra. De har blant annet tatt til ordet for klima og miljøet vårt. Min utfordring er at vi ikke skal bare lytte til dem, men vi må også begynne å sette handling til dem. Da skal vi ha et lite sceneskifte. Mens disse unge representantene forlater scenen, så skal jeg introdusere andre nye unge stemmer.
Den demokratiske samtalen viktigere enn noen gang. Hvordan skal vi få ungdom til å engasjere seg? Tre av våre kanskje fremste unge politikere kommer nå til å dele sine tanker om disse viktige spørsmålene. Vi har invitert varaordføreren i Oslo, Kamzy Gunaratnam, leder for Fremskrittspartiets ungdom, Bjørn Christian Svendsrud, og leder i sentrumsungdommen, Ada Arnstad. Vær så god. Før vi går inn i Arendalsuka, vil jeg gjerne invitere alle dere med på en øvelse. Jeg vil at vi skal reflektere over våre privilegier. Jeg vil at du skal reflektere over ditt kjønn, din alder, hvor du vokste opp, slektskap, sosial status, kanskje antall meter med bøker i barndomshjemmet. Deretter vil jeg at du skal tenke gjennom hvordan dine privilegier har formet deg, fordi summen av privilegier er strukturer i samfunnet, og strukturer skaper holdninger. I politikken stemmer for eksempel menn som oftest på menn, men det hender at kvinner også gjør det. Hvorfor? Fordi menn tradisjonelt har vært i framtredende politiske roller, som gjør at underbevisstheten vår ser menn naturlig i lederroller. Hva kan dine privilegier gjøre med det? Ta også status for ytringsfriheten i Norge. Hvem er det som vegrer seg mest for å bruke ytringsfriheten sin i vårt land? Det er unge jenter, gjerne med minoritetsbakgrunn. Er du muslim? Er du ekstra utsatt, og bærer du hijab, er det enda verre. Når vi nå har innført en demokratifestival i verdens beste land, kan det ikke være med noen annen målsetting enn nettopp mer demokrati. Og her er greia. I et fellesskap, å gi mer plass til noen, betyr at noen andre må ta mindre plass. Mer taletid til en underrepresentert gruppe betyr mindre taletid til de som allerede viser muskler. Mer makt til de som er mindre ressurssterke betyr mindre makt til noen som allerede sitter på makta. Det er omfordeling i praksis. Å erkjenne dette er å forstå ens privilegier. Mine privilegier var å ha foreldre som kunne pakke matpakke for meg, å kunne begynne rett i barnehagen som en 3 år gammel innvandrer fra Sri Lanka, og kanskje det aller, aller viktigste, å ha en mor og en far som har vært i jobb alle sine år de har vært bosatt i Norge. Summen av mine privilegier har gitt meg en tryggere oppvekst enn kanskje andre mennesker i samfunnet vårt. Mine privilegier skal ikke gi meg dårlig samvittighet, men mine privilegier bør få meg til å kjenne på et ansvar. Dere, det er langt fra Kirkenes til Brussel, men kanskje enda lenger fra Holmlia til Arendalsuka. Eller er veien enda lenger fra Eiksmarka i Bærum til en hvilken som helst maktelite? Noen følte jo nettopp på det, og noen handlet ut ifra det. Hvilke av dine privilegier kunne stått opp mot islamhatet? Kjære venner, vi sa en gang: ingen skal skyte oss til taushet. Derfor er vi her denne uka, og vi er i hvert fall ikke tause. Men mange er det, og hver dag hetses de til stillhet. Til neste års Arendalsuke, eller til et hvilket som helst arrangement vi har ansvar for, så kan vi tenke litt på det. Kanskje må noen av oss ofre våre privilegier for å åpne opp for noen andre. Men det er jo nettopp det som er mer demokrati. Tusen takk for meg. Kjære alle sammen. Jeg tror ikke det finnes en bedre måte å brake i gang med valgkampen enn her i vakre Arendal under Arendalsuka. Et arrangement som representerer mangfoldet av stemmer og meninger.
En trygg arena som med på å styrke demokratiet vårt, og selve startskuddet på kommunevalgkampen. Og nå er vi jo her igjen, og om 28 dager så valgresultatene klare. 28 dager der ungdom rundt i hele landet viser ungdomsengasjement på sitt aller beste. Et engasjement som viktigere enn hva mange ofte tenker over. Det nemlig disse engasjerte, motiverte og provoserte ungdommene som en dag skal bli ledere, lærere, industriarbeidere og butikkmedarbeidere for vårt land. Og jeg ser lys på framtiden når vi ser så mange dyktige ungdommer i skolevalgkampen, i alt fra Rødt til FPU, alt vi ser i frivillige organisasjoner og samfunnsliv generelt. Vi må derfor hver eneste dag kjempe for at disse unge stemmene blir hørt og har en trygg arena å utfolde seg på, uten å være redd for at man blir møtt med hets og hat. For når vi diskuterer hvordan samfunnet vårt skal se ut, og hvordan fremtiden skal bli, så skulle det bare mangle at morgendagens arbeidere og ledere får heve sin stemme. Og jeg derfor glad for at det så mange ungdomsorganisasjoner her under Arendalsuka, og jeg gleder meg til å møte flere av de som her, og også diskutere politikk med veldig mange organisasjoner og ulike mennesker. For et par dager siden så opplevde vi et nytt forsøk på et skremmende terrorangrep på norsk jord av en høyre ekstremist. Og noe av det flotteste med Norge, det de grunnleggende menneskerettighetene som vi har i dette landet, og det gjelder også religionsfriheten. Og bare på den scenen her så det mange ulike politiske meninger. Og det bra. Politiske spørsmål må diskuteres innenfor demokratiets rammer, og ikke utenfor. Utenfor demokratiets rammer så eksisterer konspirasjonsteoriene som legitimerer rasisme. At det finnes mennesker som tyr til vold, som har ekstreme holdninger om både kvinner, homofile og religiøse, ja, det uakseptabelt i et land som Norge. Religionsfriheten en grunnleggende frihet som vi alle må forsvare hver eneste dag. Og nå vi jo på selve demokratiets dansegulv. Og jeg synes i grunn det kan godt beskrives mellom Ada og meg. For vi uenige i det meste, for å si det forsiktig. Og vi diskuterer ofte både regionreform og nærpolitireform. Jeg kaller det nærpoliti, hun sier bare politireform. Fjernpoliti. Bare der, så jeg fjernpolitireformen, ja. Men det som litt symptomatisk, det det at ofte så diskuterer vi så busta fyker, og så tar vi gjerne en sving etterpå på dansegulvet. Og det ikke bare når jeg sier det helt sant. Og det virkelig noe av det som så bra med demokratiet vårt. At vi kan være rykende uenige, men allikevel trives i hverandres selskap. Og det, kjære venner, det en tillit mellom folk, og det en tillit som vi må bevare. Jeg ser frem til denne uka i Arendal. Jeg gleder meg til valgkamp, og jeg gleder meg til å diskutere politikk. Og da vil jeg egentlig bare ønske dere en fin uke, og god valgkamp for de som skal i valgkamp, og godt valg. Godt folk, vi samlet for en uke med debatt, uenighet og samhold. Et samhold hvor vi kan vise våre uenigheter og samtidig vise hverandre respekt. Kan man si, jeg vil egentlig strekke det enda lenger. Vi viser ikke bare respekt, men vi viser også genuine vennskap før og etter store og uenige diskusjoner. Og det skal vi ikke ta for gitt. For det mer enn nok eksempel på dem som vil ty til trusler og skikane i møte med sine meningsmotstandere for å stilne deres stemme eller fjerne deres plass i debatten. Vi har mer enn nok eksempel på dem som tyr til vold i møte med et parti, en etnisitet, en legning eller religion. Og vi fikk et nytt eksempel på det senest helga som var. I landet vårt så skal ingen frykt fordi de bruker stemmen sin. Ingen skal frykt fordi de glad i noen.
Ingen skal frykte på grunn av sin hudfarge, og ingen skal frykte fordi de ber. Det er våre ønsker for samfunnet når vi møtes her. Og Arendalsuka, det blir ekstra viktig nettopp etter sånne hendelser. Når mennesker tyr til trusler av vold, skal vi vise vårt samhold. Vi skal diskutere med enorm iver og engasjement om våre uenigheter, men så skal vi vise hverandre respekt, ta hverandre i handa, gi hverandre en klem, eller gjøre sånn som meg og Bjørn Kristian og tar oss en dans på gulvet etter vi har diskutert. Jeg forventer av alle som deltar at vi viser hverandre den respekten og det samholdet. Og jeg forventer en vekka med mye kunnskap og læring, hvor unges stemme står sentralt. Men så er det også sånn. Det er kun en uke og et antall av landets mennesker som er her. Vi bør minne oss selv på at arbeidet for verdiene og samholdet som Arendalsuka står for, ikke skjer her alene. Jeg tror den største arbeidsøkta for våre felles verdier, den starter i det vi reiser hjem og programmet er ferdig. Demokratiet og kunnskapen skal være et gode for hele folket, ikke bare vi som møtes her i helga. Og hvis vi tror at dette er en samling som når hele landet og hele folket, uavhengig av hvilken bakgrunn man har, så frykter jeg at vi bommer. Vi må huske at selv i vårt rike land så er det fortsatt de som ikke har internett til å streame eller delta i debatter. Det er ikke alle som har råd til å takke nei til kveldsskiftet på fabrikken eller på sykehjemmen. Det er ikke alle som har det språket som trengs for å forstå argumenter som utveksles under for eksempel partilederdebatten. Og det kan være på grunn av kunnskapen om det norske språket, men også om politikerspråket, og at man ikke har det under huden. Det er heller ikke alle som har råd til å kjøpe en fleksibillett for å komme seg hit. Og det betyr at vi som prioriterer å reise hit, og vi som samles her under denne vekka, da har vi fått et oppdrag. Og det er å ta med oss samfunnsdebatten videre etter Arendalsuka er ferdig. Og ta den med rundt middagsbord og med kaffekopper. Den kunnskapen vi tar til oss i løpet av Arendalsuka, og måten vi viser hverandre respekt på, det skal vi dele med oss av når vi kommer hjem. Og målet om inkludering, samhold og deltakelse i demokratiet vårt, for ung som gammel, er så viktig at vi ikke har råd til å legge det igjen når Arendalsuka er ferdig. Vi har en jobb å gjøre, og den skal vi ikke bare gjøre denne vekka, vi skal gjøre den hele året i hele landet. Jeg ønsker dere en riktig god Arendalsuke. Tusen takk. Nå er vi over på den delen som handler om den ordentlige åpningen og den offisielle åpningen av Arendalsuka. For å åpne Arendalsuka så har vi stortingspresidenten Tone Williamsen Trøen. Velkommen til Arendal skal du være. Lov til å gi applaus. Vær så god. Kjære alle sammen, det er veldig stas for meg å få stå her på åpningen av Arendalsuka sammen med så dyktige, reflekterte og kloke unge politikere som dere akkurat har hørt. Dere tre har jo allerede fått viktige posisjoner og oppnådd mye, men dere representerer også Norges politiske framtid. Er det én ting vi trenger for å sikre rekruttering av barn og unge til deltakelse i politikken og i vårt demokrati, så er det forbilder som disse. Og det er jo det Arendalsuka handler om, framtiden. Og om å legge til rette for fortsatt utvikling av det norske demokratiet. I år markerer Arendalsuka oppstarten av valgkampen fram mot kommunevalget i september. Frie valg er juvelen i demokratiets krone. Og alle vi som er opptatt av politikk og demokratiets velferd i en dramatisk tid, bør sammen gjøre det vi kan for at så mange som mulig blir reelle deltakere på valgdagen og ellers. Det minnes vi spesielt på i år, når vi feirer at det er 100 år siden utestengelsen av de som mottok fattighjelp fra å delta i valg ble avskaffet.
slik at den alminnelige stemmeretten den ble reell for alle, uavhengig av sosial og økonomisk status. Men det er ikke nok å minne om fortidens demokratikamper. Høy deltakelse det avhenger og fordrer at vi klarer å ta vare på og utvikle en politisk kultur der det er trygt og meningsfullt for mennesker i alle aldre, med alle slags bakgrunn, interesser og orienteringer å engasjere seg. Bare slik kan vi skape et samfunn som er godt for alle. Her ligger Arendalsukas styrke og betydning. Det sies hvert år, men det blir bare viktigere og viktigere. Dette er en møteplass for samtaler mellom meningsmotstandere. De mest forskjelligartede kampsaker løftes frem av et mangfold av ildsjeler. Jeg er spesielt glad for at satsingen på Arendalsuka Ung fortsetter med stor styrke. Barn og unges opplæring til deltakelse i vårt demokrati er helt avgjørende. Og det kan være ekstra utfordrende å stå på sine holdninger i offentligheten som ung. Frykt for konsekvenser kan veie tyngre enn ønske om å uttrykke seg. Derfor er det så viktig at dagens politikere og samfunnsdebattanter går foran med tydelige stemmer i den demokratiske samtalen. Som stortingspresident er det viktig for meg at jeg tar min del av ansvaret for å bidra og oppfordre til god ytringskultur. La oss alle sammen gjøre den demokratiske møteplassen her i Arendal til et eksempel til etterfølgelse og til en god opplevelse for alle som deltar og som ønsker å si sin mening. Og ikke minst, la alle oss som skal drive valgkamp de neste ukene ta med oss god debattkultur videre fra Arendal og til leserinnleggsspalter, sosiale medier og på stands. Og da er det en stor glede og ære for meg og erklære Arendalsuka 2019 for åpnet. Takk. Tusen takk til stortingspresidenten. Noe som er spesielt med Arendalsuka i forhold til de andre politiske møteplassene som er rundt omkring, ja, ikke bare nå i Norden, men også rundt omkring i hele verden, er at man har en hovedprogramkomité. Hovedprogramkomiteen i Arendalsuka er politisk uavhengig. Og i hovedprogramkomiteen så sitter Harald Stanghelle, som jeg introduserte tidligere. Der sitter også Helene Fladmark. Og så har vi lederen, Øystein Djupedal. De har gjort en formidabel jobb i år igjen. Dere har igjen levert et utrolig spennende program som er med på å ivareta visjonen til Arendalsuka. Og Øystein, dette blir spennende. Velkommen. Ja. Ja, godt folk. Godt folk, kjære venner. For en beskjeden gutt fra Byåsen, så er det i meste laget det ordføreren her sier. Men la meg bare si velkommen alle sammen. Det er fabelaktig å se så mange av dere her på demokratiets dansegulv. Demokratiet utfordres stadig vekk, ikke i Norge, men mange land rundt oss. Og derfor er det så verdifullt at så mange deltar på den norske demokratifestivalen. Vi ser de fabelaktige unge politikerne vi har. Vi ser den fabelaktige stortingspresidenten vi har. Alle som forsvarer av det frie ord, ikke for at vi skal være enige, men for at vi skal diskutere, ikke i en polarisert form, men i en sivilisert form, der standpunkt brynes. Og det er helt sant. FPU og Senterpartiet kan danse, og de kan diskutere. Og bare det er en så uendelig sterk kvalitet med demokratiet vårt, at meningsmotstandere faktisk kan oppføre seg sivilisert mot hverandre. Bare sånn styrkes demokratiet, og bare sånn styrkes troen på det norske samfunn, som er altså et fabelaktig samfunn. Arendalsuka er en uke ikke for polarisering, men der vi skal samles, som sagt, ikke om felles standpunkt, men der samfunnet skal brynes. Ikke for at vi skal bli enige, men at vi skal forsvare den store, siviliserte, demokratiske samtalen. Den er det viktig å ta vare på. Og bare på den måten sikrer vi alles deltakelse, for i demokratiet skal alle delta.
Og man skal ikke delta med hat, man skal ikke delta med polarisering, man skal delta med respekt og ydmykhet, bare sånn bygges et godt samfunn. Kjære venner, jeg skal ikke si vi, for det satser fantastisk mye fra de flotte før meg. Velkommen til Arendalsuka, og husk da også, i kveld går det partilederdebatt fra Barbuparken. Vi har plass til alle, det er mer enn 1000 plasser. Kom og hør våre fremste politikere, start valgkampen. For oss her fra Arendal, fantastisk. Bare tenk dere de bildene som blir i kveld på TV-en for hele landet, med bilder fra Barbu, fra Galtesund, fra Tromøysundet. Og vi har bruk for fullt, og vi har bruk for dere alle sammen. Kom til Barbu i kveld. Velkommen til Arendalsuka.